Hey! Metal Gear Stian er tilbake igjen. We're back. Yep. Mer kaffe. Oh yeah. Skåla. Riktig. Og vi skal spille Metal Gear Solid. Oh yes. Så her har vi jo både Elgin og Panzerbotten og Andy og Sublevel og hele gjengen er awesome. På. Awesome. Dødsbra. Hell yes. Konge. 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 Forrige gang så spilte vi tre forskjellige oppdrag som ikke hadde så veldig mye med story i det. Men nå kom vi til et litt mer sånn story-fokusert oppdrag, faktisk. Yeah. Og det er ganske langt og kult oppdrag også. Jeg synes vi egentlig bare skal hoppe rett i det. Ja, det var Duke også. Ja. Awesome. Konge. Nice. For det lurka. For det lurked. Yes. Det var nesten bare continue on. Må åpne iDroiden din og velge oppdrag. As requested, we've added an analyzer function to your binoculars. Yes. Now you can view soldiers or POWs and get a readout on their rank or any special skills they might have. Depending on their skills, they may even be able to develop new types of weapons or items. Try it out the next time you're thinking of folding someone. Oh, I'm thinking of folding someone right now. Ja, det er faktisk en ganske sånn nyttig ting da. Hvis du ser øverst, over kartet der, Obtainable Skills Blueprints. Det er soldater i dette oppdraget som har de skillsene der. Og hvis de er hvite, så betyr det at du ikke har noen dudes som har de skillsene. Det der Quick Reload og Tough Guy er ikke så veldig viktige skills akkurat. Men hvis du... det er noen oppdrag som har spesifikke dudes som kun har den... du kan kun få det via oppdrag. Og du trenger det for å utvikle ting og sånt. Konge. Yeah. Bare deploy. Where do the bees sleep? Du kan høre på det i oppdraget, da. Det er et langt oppdrag. Yes. Yes, det vil vi. Man. Seks ting ser ut. Vi har sniper, ja. Vi har gunner. Trank gunner. Sleeper og mer knyttneve. Karma of support weapons. Capture cage, C4, hand grenade, flare supply. Har med... Smoke grenade vil du ha med. Smoke grenade er super nice. Du vil heller ha smoke grenade på en lett ting å nå enn capture cage. For... De som er opp, ned og venstre og høyre, tror jeg du kan, ja, lettere. Yeah. Smoke opp, flare ned, C4 og hand grenades. Ja, yeah. Og flare supply er også super nice når du bare trenger mer ammo eller suppressors og sånt for å give ut en sånn en, så... Ja, sorry, Elgin. Av en eller annen grunn så gikk vi offline rett etter jeg hadde trykt live. Ja. Jeg skjønner ikke helt hvordan det skjedde. Jeg bare håper det ikke skjer igjen. Mm. Du mister jo ikke noe da, eller noe sånt. Det... Neida. Åh, der kom Avengers-sangen. Yeah! Konge. Kongesang. Alright! Nei, men da får vi bare... Kjøre på. Ja, vi har ikke noe bedre camera, tror jeg, til dette, så bare go ahead. Ja, nei, jeg har ikke helt tatt med min nye kamera. Ah. Det er ganske kjekt å spille dette spillet early game, sånn som det, fordi du har ikke så mye utstyr. Men på en annen side, senere i spillet, så blir det veldig kjekt fordi fiendene har måter å countere deg på. Så da er du nødt til å bruke mye forskjellig utstyr for å kunne ta fienden igjen, liksom. Så det, ja. Hvor er det biene sover? Ja, hvem vet. Boss, locate and bring back the US military's new weapon codenamed Honeybee. The CIA put it in the hands of the Hamid group of Mujahideen. But the Hamid fighters were wiped out. The Honeybee must still be hidden at their base. Ja, Panzerbotten, det må se veldig bedre. Unfortunately, the Soviets are looking for the weapon as well. You have to get to it before they do. Bring it back here. There's a photo of the target on your iDroid. One more thing. Apparently, one of the Hamid fighters survived. He's missing. But if you can...
to the target. Good luck, boss. Honeybee. Yeah, basically stinger on the side. Oh, sweet. No. No pickaxe. I'm too sad for them, so. But, Okay, cool. Yep. Be careful down there. I will. Det er to baser du bør tenke på her, og resten av basene er egentlig bare sånn som du bør ri forbi og snike deg. Mm. Alle de der hvite punktene, du må følge veien her, som går opp Alright. Til der som, ja. Og den Mountain Relay Base, der må du snike deg gjennom en base, mens de andre er veldig lett å unngå, de andre firkantene som er baser der. Det er outposts hver de. Det er et gunship som flyr. Ja. Det er en mission task å ta ut det gunshipet, men jeg tror ikke man har utstyr til det. Mm. Du kan gjøre det med sniper, men det er ganske vanskelig. Det er ganske vanskelig, yeah. I hvert fall med den sniperen vi har nå. Yeah. Du må treffe piloten, liksom. Shit. Et headshot. Yeah. Og, ja. Aller helst på first try, for ikke så blir han sikkert litt tissige på deg. Ja. Yeah. Pretty much. Nei, men da får vi bare se hva vei vi skal. Vi skal sørover. Sørøst. Ja. Ja, han bare satt seg ned. Men, Diamond Dogs. Så rått. Yep. Men har vi kompass? Nei? Nei. Nå tror du... Nå, dette må være nordover. Ja, det feil vei. Ja. Nå er det sånn for å følge veien, så... Ja. Så husk at du har Horst Stalfoy, hvis du trykker rundingen, så... Ja. Bare plukke blommet. Ja, men Golden Crescent, den var jo blå! Da må jeg bare ta, altså... Sette en... Marker på de. De som skal unngå. Mm. Ja. Hvorfor ikke? Eller... Men jeg kan også bare vise deg litt sånn hvor du skal ri når du er borte igjen. Ja. Jeg gjør sånn også. Ja. Yes. Whatever. Men ja, det er veldig greit å vite hvor fin det er sånn. Yo, Rune! Hey! Der er basen. Hvis du går til høyre her, så er det ikke noe issues. Det er bare en hest med en svære Diamond Dogs logo som rører forbi. Ja. Nothing to see nothing here. Nothing to see here. Nå er det bare gunner på. Jeg gunner på. Yeah. Det hender at det kommer soldater i veien også, da, mellom basene. Ja, og bare knerter de, da. Ja, og dessuten så spiller jeg har sånne måter å fortelle deg at det skjer på. Med sånne lydeffekter og sånne ting, så det er ikke noe problem. Du må bare være litt oppe på det, liksom. For når du spiller dette spillet, så er... Hvis du spiller et oppdrag om igjen, kommer ikke fine til å være på samme plass som den forrige gang. Kult. Ja, det er ganske nice. Det er randomized. Jep. Det er litt levende. Mm. Det er jo kult. Det er den basen du må snike deg gjennom. Hvis du scouter denne her litt herfra, så ja. Er det en bra plass å scoute fra. Sånn. Det
Du kan se de bokstavene som er med folkene nå. Det er skill... Ah, ja. I de forskjellige kategoriene og sånt. Så han er best i Intel. For det er gjerne C i Intel og E i det meste annet. Ja. Og D på... Ja. Ja, han er drit, han. Ja. Men... Nei, det, du hiver den i combat-uniten, og så sender du den ut på oppdrag, og så kommer han sikkert ut. Ja. Åh, kult med old-school propaganda-plakater. Yes. Etter hvert som du kommer lenger i spillet, og får mer heroism, så kommer dudes til å være bedre. Mm. Han er B. B. Ja, han på mechanics og poppa piller. Hell yeah. Kassett! Du må sette en marker på. Oh, man! L2. L2. Hell yes! Yeah. Lett skal jeg ha litt Rebel Yell på det. Så zoomer litt mer ut, så får du bare å se. Video. Det er to dudes med sniper i denne basen her, og det er en mission task å extracte de to. Oh. Det var jo en dudes til høyre for deg. Ja, han har jo hatt B i både intelligence og... Base development. Mm. Is that prisoner the main survivor? If he is, he has to know something about the honeybee. Han har en eller annen skill. Det har han. Han har en skill. Det at de har en skill trenger ikke nødvendigvis å være en bra ting, da. Oh, nei, ok. Men det, etter hvert som du oppgraderer kikkert, så får du vite hva skills de har. Kom igjen. Jep. Jeg lurer om det er noen litt mer til høyre, sånn fordi basen går opp her også. Men det var ikke så bra oversikt der. Men jeg tror det er noen nede i den valien der også. Nede i dalen, ja. Det var bra norsk ord. Ja, nede i valien. Ja. Så der var det en dude. Jep. Har du sett noen med sniper? Nei. Nei. Eller jeg har ikke merket... Jeg har ikke bitt meg merke i noen. Nei. Han har sniper. Ah, no. Ja, sett en marker på han. Han har ikke... Kan man se i bordet, ja? Nei, det er en AK. Det er en vanlig AK. Han, kanskje? Nei, det er AK. Ja. AK, hvor ble det av kompisgjengen? Det kan jo være at han er litt sånn til høyre der. De hoppte i bilen? Ja, de kjører til den andre basen. Ok. Ikke noen jeg misser, eller det? Ikke så jeg kan se. En trygg måte å få sniperen på, da, er å bare kidnappe andre, da. Det kan du eventuelt gjøre. Ja. Ja, jeg trenger folk. Ja, du gjør det. Det er en plante du kan pakke opp. Litt, Ja. Wormwood, var det, ja. Ja. Malurt. Litt malurt. Yes. Tenker jeg bare på fantastiske bergenske... Artisten Bjarte, a.k.a. Balle Malurt. Han er fantastisk. Jeg skal redde en dude, en annen plass. Han er en linger med. Han har ikke sniper. Nei. Alle bergensere må handle plater fra Bjartes punkeplater. Og
gå og høre på Ballemar Lurt når han spiller konsert. Han er fantastisk. Oi. Ja, det er sånn. Ja. Får vannpistolen snart. den får du når du er sånn halvveis ute i spillet. Mm. Det er et godt stykke igjen. Mm. Men. Så Sleepy Sniper, det må jo øke for meg. Ja. Det har vært veldig handy nå. Ja. Absolutt. Men innen du får den, så kommer den til å være mindre handy, så... Mm. Da kommer folk til å ha hjelmer på seg og sånne ting, så det... Men... Ja, det... Men det er kult. Det er sånn spillet oppfordrer deg til å være kreativ og hele tiden gjøre forskjellige ting. Mm. Ah, det ble det kveld også. Fantastisk! Perfect. Perfect timing. Nei, altså, du kan snike deg nærme nok til å skyte dem med trankgunneren uten at de kan se deg. Så nå kan du, ja, veldig lett treffe dem med... Så, nå la det work its magic. Mm. Nei, så da, fantastisk. Ja. Konge. Hæ? Sånn er det, det er kveld, og... Da er det sleepy times. Fan, i Metal Gear 2, Solid Snake, så er det et puzzle hvor du skal finne et egg, og så skal det klekke til det blir en ugla. Og så skal du bruke den ugla til å få en fyr til å tro at, åja, det er natt nå. Så da må jeg gå og legge meg. What? Yep. What the hell? Subject on board. Det er bare strømmen til... Nei, er det... Det er bare en sånn kommunikasjonsgreie, og du må ta ut alle for å gjøre det, det er ikke vits. Ja, nei. Men det er en sånn en transportgreie da, den må vi plukke opp. Ja. Det er løyert, han plukker opp en invoice som henger her, og så tar han adressen. Ja. Pakkseddel heter det på norsk, sånn er det. Ja. Values og invoices. Men det er sånn, ja, ok, du plukker opp en bokdra med pakksedler, og så... Fester du de bare på en pappeske, og legger deg selv opp i pappeske? Det er jo... Ja. Det er helt amazing. Fantastisk fast travel. Oi, se han som klatrer ned. Ja, så. Cheeky. Så han går litt sånn, ja. Nei, sikkert ingenting. Han gikk ned der, ja. Åh, det var god kaffe i dag, altså. Yeah. Monsunen var bare... Yeah. Absolutt en av mine forrige kaffeer. Masse smak. Yep. Skam nice. Sånn! Du må ikke glemme den kassetten. Mm. Det er viktig. Hva? Det løter 1999 Digital Remaster. Det er min humor. Noe mer som står her. Nei. Kanskje plukket de igjen nå.
Nei, ikke enda. Oi. What's the hurry? Han er vel kanskje litt sen til vakten sin, jeg vet ikke. Mm. Fordi det er jo alltid vaktskiftet når det er skiftet fra kveld til dag, tror jeg. Og dag til natt. Å, det er de som blaffer i vinden, ja. Jesus. Det er mikrofonen som slo ut på. Ja, ja. Kongedetalj. Jep. De har lagt så mye detaljer inn i dette spillet, det er helt insane. Mm. Nei, jeg digger det. Dette her er jo kjempekos. Mm. For det Rebel Yelt. For det Rebel Yelt. Yeah. For det Rebel Jolle. Come on. Jeg trapper ned der, så det er jo nesten safer for meg å gå ned der. Absolutt. Du kan sikkert trank den herfra også. Åh, åh, jeg gjør bare fantastisk for meg selv. Sånn, hello, og hei meg. Rett i fjeset, sånn. Du bare fortere deg med å falte meg. Hvis du klarer å falte meg før, du kan se at sansen begynner, men det er ikke først, altså, eller... Det er i stunden etter han har begynt før det blir 30% på... Ah, extraction failed, ja. Ah, det var. Oh, well. Det var ikke en av sniperen uansett, så det var ikke noe å si for mission tasks. Nei. Nei, det hadde kommet opp da. Var begge sniperene i denne basen? Ja. Ah, ok. Så sniperen bør du vente med å extracte til etter sandstormen over. Ja. Men resten av folket er det bare til å do it. Oi, det var det. Du kan gå opp andre. Sånn står med det vi, ja. Ja, vi går ned her til de... Det er så greit med å spille en ung Big Boss, og ikke slite med ryggen og sånt når han crouchwalker. Ja. Veldig praktisk. Skal begge to ned her, eller? Hva skal de? What? Kan jeg melde jeg de fra under der? Slå de... Du må nesten prøve, jeg vet ikke. Altså, nå har de footsteps dine, men ja. What the hell, ja. Det var litt... men de... hvis du... For eksempel hvis du gjør sånn consecutive CQC, så teleporterer de bort til deg, altså. Weird. Ja. Den er ganske generøs, den rekkevidden til CQC, sånn i forhold til... Ja. Hva er det han ser for noe? Han hørte deg. Da du gikk. Så han står bare og ser hvor du lagt lyd i et par sekunder. Nå er jeg liksom sånn midt i her, så jeg kan ikke følge den rett i taget, liksom. Nei,
Så vi venter til de har gått ned. Ja, men da kan du jo gå ned etter de og følge med de der nede. Det ja, jeg tenkte det. Bare henge til her litt. Ja. Følge med på de oppe, at det ikke de stikker. Hvis vi går ned her faktisk, så har jeg litt mer å gjemme meg bak. Yeah. Nå er det tre ned der. Du trenger ikke bruke noe ammo på å ta disse folkene, faktisk. Bare sikt på dem når du er bak dem. Men de hører deg hvis du går... Jeg kan jo bare sikkert gjøre dem. Det kan du også. Men! Gå til meg vekk her. Wow, shit! Wow, man! Ja, da fant vi steik. Det var... De springer vekk. De vet hvor du er, så... Fire av de da. Ja, det er sant, Bjørsro. Et trinn der kan være jævlig hvis du ikke ser det komme. Det er helt sant. Det er helt sant. Jeg hører du si det. Så du hvor han sniperen var fra? Han var litt sånn til høyre der, tror jeg. Jeg tror ikke vi har marka ham. Der er han. Det var han. Sett en marker på ham da. Bare. Gi! Nå har du mistet de, så da kan du snike deg opp. Det kan godt være at de er på vei ned da. Ja, altså heading to last known position. Ja. Er det de to der som kommer da? Skal jeg bare stå her og ambushe de da? Skal jeg bare henge ut her? Liksom, det tar sikkert ganske lang tid for de å komme ned. Jeg tror ikke de går helt ned heller. Så han står der og han ser i denne ready position. Ja. Du må til de. Enemy got away! Han var bare nede hele tiden. Ja. Commencing search. Looks like the enemy's on the side of you. They're gonna try to hunt you down. They may try. Oh, he's on his spine. Fed music. Not as on caution. Ah, you love it. Ja, når de er i caution, så bare springer de rundt omkring overalt. Alle skifter posisjon. Og så er det vanskeligere å snike, for de er mer observante når det gjelder lyder, og de ser lenger. Og bare jeg kom i gang her. Faen. Åh! Perfekt. Skyt støvlene deres. Nei, faen. Faen.
Ja, en i røde. En i... Fuck! Nei, skjøt han. Du må skjøte han i trynet en gang til. Du traff armen hans eller noe sånt. Ja. All units. Alle tre sier igjen. Ja. 90%. 90%. Ja da. Det er det beste du kan få til nå når det er over 20. Ja. Med den der du har av basen. Oi! Ta en gang til. Det var ganske uheldig. Jeg tror en Mårta tok ballongen. Det er ikke noe som veldig ofte skjer. Du må komme deg vekk her for meg, så du holder på å bombe deg. Nei, ikke send noe backup, det er ikke vet. Men er det et fikst antall med folk? Det er et fikst antall med folk, ja. Konge. Men nå kommer det folk fra andre baser. Ja, men det betyr at det er mindre folk i denne basen. Oh shit! Ja. De vet ikke helt nøyaktig hvor de er, så de har et visst område hvor de holder på å fyre Mårta. Det er, ja, det kan fucka deg ganske hardt til tider. Du har G-marker på han som du ikke skal drepe. Ja. Så bare pass på å ikke drepe han, ja. Så er det good. Ja, det var det som var tankegangen. Ja. Bare få litt oversikt. Ja, det er en fyr som kommer over broa nå. Ser det ut som. Eller så det ut som i hvert fall. Ja, det er også en fyr på den måten. Er det noe jeg kan av måten? Se det. De stikker ned. Konge, bare gå forbi dem. Bare gå over broa. Ingenting er bedre. Når du tar seg og ser på han sniperen, så er det bare for å se hvor han ser henne. Jeg skal zoome ut litt. Der, ja. Nei, til venstre. G, der. Se hvor han ser. Hvis han ser denne retningen, så må du krype over. Du må krype. Da holder du ikke å crouch walk. Men hvis du bare kryper, så går det helt fint. I hvert fall med det i rekkeverket og sånt. Snipere har veldig lang synsrekkevidde. Nice at den flaren lander akkurat her der. Det var jo perfect. Oi. Tar du ut den med de blå lysene der, så kommer det ikke mer backup fra andre baser. Ta det herfra. Det kan du gjøre, ja. Du må skyve et par ganger. Sånn. Rød tønner der. Ja, skyter han. Lær meg hva som skjer. Ja.
De er liksom, den eksplosjonen drepte folket våre. Vi må skyte der som den eksplosjonen var. Mm. Den eksplosjonen var en dikk. Mm. Men det skulle vært et tønner. Hva var det tønner her? Hva er det symbolet med den X-en? Så det er Play Dead eller Snake and Ice, ja. Det hjelper ikke når, når de er alerted. Nei. Men du ser, hvis du trykker det, så legger Snake seg ekstra ned, sånn, så blir det litt sånn... Zoomer litt inn, og ja. Ja. Det blir litt cinematic. Ja, yeah, man kan bare gjøre det, tror jeg. Da blir det også litt sånn at du hører bedre lydene rundt deg, og så toner du musikken ned. Se det. Ja. Ganske nice. Mm. Så kan en av disse var blitt sprengt. Ja. Åh, oh, man. De ble jo helt sprengt. Nei, jeg er litt sprengt, du. Sniperen kommer ned, det var ikke så kult. Nei, jo, du klarer veldig lett å se hvem som er hvem. Ja, du skal murde dudes, så... Vi kommer til og med bort her, dette er jo... Du kan crashwalker, og så bare snur jeg og går mot den andre fyren som kommer opp her nå. Han vil opp i tårnet. Ja. Hvor er det sniperen skal? Skal han ned? Ja, ja, ned i dalen. Mm, alright. Så ned etter han og extract han. Mm. Så kan jeg get the fuck out of here etterpå. Jeg bare hiver han der ned. Se hva stats han har og sånn. Det er ikke vits. Ja, sug det. Ja, det er... Gå ned og ta han, duden, den sniper. Ja, jeg forstår det. Det er nærmest. Hvor? Hvor han skal? Hvor er han skal? Ja. Jeg visste ikke at det var en måte å komme seg opp der på en gang. Hæ? Ha. Ok, du bør kanskje ta ut han på tårna likevel, i og med at han ser det som du skal med. Ja. Jeg kan gjøre det samme måte som jeg gjorde i Brad Series, ja. Må stoppe rett. Litt lenger opp. Der, ja. Oi! Nå har du ikke lyd den på meg. Så din suppressor er worn out. That gun will be as loud as any other now. If you have to shoot, be careful. Tack, Miller. Nej. Det var det sko. Ja. Gikk opp her, ja. Ja. Ja da. Han har ryggen til deg, så... Nå vil du gå til høyre der, så det er skygge. Mm.
finne hans kosmos musikk. Interrogator, like a CQC. Det bare å holde oppover på noe, ikke? Det bare å holde inne her til. Ja, det var jo meint. Det er jo fortsatt Interrogator hvis du bare sperker den nå og sikter på den. Her til. Ta den, så sikter du. Sånn. Nå holder du bare inne alene for å spørre noe om shit. Jeg er litt usikker, men det kan veldig godt være at det er en måte å komme seg opp den andre siden der også, fra den dalen. Kan kanskje være verdt å skrive til, kan gå ned der, for der er det jo ingen fiender nå. Det ser ut til det er noe. Du må se etter sånne cracks med kikkert. Ja, om det bare er noe klatre opp, eller om det... Hvis du klarer å komme deg opp til det plateauet som er rett der, som ja. Du ser nå, så kan du gå opp der, ser det ut sånn. Mm-hmm. Ja, hvis ikke, så kan du gå opp... Var ikke det? Hadde fått en ny fyr i tårnet allerede? Nei, han våkna. Han våkna, ja. Ja. Ja, jeg følte den ikke. Ja, den var ganske ubrukelig, så... Ja. Ja, ny sandstund. Perfekt. Hell yeah! Så er det bare å gå mot høyre her, tror jeg. Oh. Ja, bare fortsatt frem med det. Hell yeah. Det er bare til å pustre opp av hesten og ri vekk. Jeg trykker bare feil knapper. Ja, feil knapper. Sånn var det. Det er en base her oppe også. Ja, den kan du ri forbi til venstre der opp der. Men bare få hesten på plass. Dette oppdraget er ganske langt.
Så vi må bare komme oss til den neste båten. Ja. Bare hjelp her da. Sånn. Hvis du bare snur kameraet rundt og plusser igjen. Hei, se det. Samarbeidsvillig vær, ja. Det er ganske nice. Ja, det var perfekt. Ja. Og venstre. Det er ingen grunn til å gjøre noe som helst i den basen der. Vær forsiktig, ja. Det er noen dudes her. Det er bare en hest. Ja, bare en hest. En tactical hest. Ja. Med horse armor og alt. Yeah. A horse D? A D horse. Diamond horse. Yeah. Hvor er det han er på igjen? Ja, dette er en av de folkene jeg snakket om som går mellom basene. De har ofte sånn rødt lys på... Sånn som det er. Slutt på over et D-horse. Han sykte jo da. Ja. Da er det ren ned. Det er noe du kan gjøre hvis du galopperer, så bare stønner du den. Jeg er litt usikker på om de faktisk blir stønnet, at du bare rier dem ned og sånn, men de blir i hvert fall knocked down. Sånn, nice. You okay? Kjør på han der. Nei! Ah, ok. Du gikk inn. Her er det en til base. Hvis du... Du kan bruke hesten. Men du må crouche på hesten. Opp til høyre der. Nei, den er rett fremme her. My horse. Yeehaw. Just horsing around. Doing horse things. Please don't turn me into glue. Horse. That's an enemy gunship. A single burst from his machine gun can cut a man in half. Sweet. Yeah. Nice. Nice. I want one. Okay. Det er en dude der fremme. Ja, det var to dudes. Ja. Hvis du trykker inn høyre analogspaket, så kan du så zoom du inn, og da kan du marka folk. Du kan ta frem kikker. Ja. Du må der, regge. Du må kunne se mesteparten. Det er regge, ikke? Ja. Det svever litt rundt her. Du kan gjøre det problematisk hvis du blir oppdaget. Du, nå stopper du hest, sant? Et av mission-taskene er å ta ut det helikopteret. Ja. Yeah. Men vi kan heller gjøre det senere. For det er veldig vanskelig. Og jeg er ikke noe spesielt vant med den sniperen, men jeg tror ikke den har så bra rekkevidde som en sniperen får senere. Ja. Og det er mye lettere hvis man har en rakettkaster eller noe, uansett. Mm.
ta fram kartet ditt, så kan du se... Zoom inn litt grann. Du har forskjellige veier å gå her. Ja, her. Her. Ja. Jeg vil si den som er mer nordover er bedre. Mhm. Så hvis du følger veien litt til, så... Ja, her er det fladder du litt. Eller opp her. Nei, det, du ser det er to kanaler som går inn til basen. Ja, ja, ja. Ja, den nordlige altså, kanalen. Gjønekanalen, jeg tenkte det var mye så godt. Nei, det kan du ikke, dessverre. Gjønekanalen, ja. Don't mind me. Just a horse. Ingen dude som ser deg nå, hvis du går opp der. Men det var en her? En her. Yep. Ja. Du har et ganske bra vantage point når du står opp her. Mm. Får du loot der? Mark V. Yeah. Jeg kan sikkert hive her noe resupply ut, takk. Ja. Høyre og så ned. Der. Og hive han litt lenger fra den. Ja, ok. Det tar litt tid før han kommer. Du også. Du kan sikkert gå frem og så begynne å scoute deg i mellomtiden. Smasei! Yeah. Das Marseille... Vala, var det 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 stod? That's Marseille Fort. Das Marseille Lamar. Now to find the honeybee. Jeg synes jeg hørte noe. Ja, det var et helikopter som droppet en care package der. Jo. Ey! Yeah. Surplus Supplies Retrieved, som betyr at alt det du ikke hadde brukt for å få penger igjen, så det er kjempegøy. Ja, han blir slå. Interessant, det er så vanlig at hester trasker rundt uten at uten rytter, at ikke vaktene blir mistenksomme. Well! Sure, ja. Jeg vet ikke. Det er vel... Er det vanlig med hester i Afghanistan? Ja. Ja. Ville hester. Ville hester, ja. Da er det sikkert ikke så rart, da. Altså... Du sykte... Du da... Nei... Wow. Er på alt! Helt ubrukelig. Useless. Det var den sånn, ja. Kan... Make for a nice distraction. Mm. Absolutt. Jeg trodde det var en fyr. Det så ut som det var en fyr som stod bak steinen, eller? Ja, ja. En fin silhuett. Jep. Er det mer her nede? Hva er det du? Ja, crazy glitch. Men faktisk, når SK beveger på seg, så oppdager de deg med en gang. Mm. Det gjør de i alle merkelige spillere, så... De er ikke så dumme. Bare veldig nært så dumme. Ja, det var den gjengen her, ja. Ja. Det var bare E og E. Det er jo bare idioter. Mm. En av mission-tasken er å ekstrakte han fyren der. Han stakker. Ja. Ja, det kan vi se om vi får til. Ja. Det er jo akkurat det. Så ut som en fyr som stod veldig langt vekk. Ja. Damn you, lizard brain. Det er vel ikke lizard brain, sier det. Det er vel... oi. Hello. Oi. Hey. Mark han. Nei, den der automatiske...
denne primitive delen av hjernen som gjør at du automatisk igjen ser ansikt og menneskelige silhuetter i ting. Ja. Eller i hvert fall ansikt. Mennesker er veldig flinke til pattern recognition. Ja. Og det kan også, altså, ja, det kan fucke deg over, sånn sett. Føler at det skal stå noen i vinduene her oppe, men... Det er masse folk inni der, men vanligvis så kan du ikke se de herfra. Se om mikken plukker opp noe. Det står en der og fiser. Hvis du begynner å snipe dudes, så kommer jo basen til å bli litt mer i aktivitet plutselig. Ja. Og da kommer folk til å springe inn og ut og sånne ting som det. Så da får du mulighet til å marke flere folk og tunne ut litt. Men det første du bare gjør da, er at du ser de blå lysene i det teltet der. Ja. De er. Snipe det. Legg deg ned først. Ja. Og ja, hvis du bare skyter et par ganger her, det kan godt være at de kommer til å oppdage deg. Ja, jeg har ikke silencer. Nei. Men da er det bare til å gå vekk og så gå inn den andre kanalen eller noe sånt, for eksempel. Altså, ja. Skyt. Se hva som skjer. Jeg tror du kommer med et skudd. Nei. Da må du skyte flere. Der. Ja, det er ikke han som oppdager deg, men ja, han i tårnet tror jeg, sorry. Ja, det er han i tårnet. Nå er det folk der, sorry. Healer litt. Oi. Ta vekk Rikard. Det var... På D-paden, og så firkant eller trikant. Ja, mortars. Interrogator de når de er så skadet, dessverre. Nei, jeg bare lurer på om vi kunne klokke den opp og knokke nakken på den. Ja, det kan du heller ikke. Du kan jo drepe de eller extracte de eller bare la de ligge. Ja. De drev enda på å skyte bak der. Ja. Det er ikke sånn for å gode seg. De er ganske fokusert på den plassen, så hvis du går inn andre veien nå, nå er det for sent. Nå er det for sent. Nå er de ikke så fokusert på den plassen. Nei.
men nå er det et set amount med folk i den basen, og det kommer ikke flere. Mm. Så det er ganske nice. Smooth. Det gunshipet burde blande seg inn, men det første Stian gjorde var å ta ut radioen til den basen. Så da har... Vi vet ikke at noe skjer. Stemmer. Bare pass på så det gunshipet ikke ser deg. Så er det helt i orden. Ja, null stress. Phantom Skidmark. Det var Snake Master, konge. Så får du slow-mo, så kan du mørde dem. Da er det bare L2. L2, nå. Nei, ikke stå i veien, da. Det er helt fint. Ja, de folkene skulle ha called in, da. Mm. Too bad. Ja. Og da går de in alert, så da begynner de vanligvis å bevege seg litt igjen, ja. Ja, det ser du. Det er, måten de har programmert AI-en på i dette spillet er ganske bra, fordi det gjør sånn at du hele tiden må reagere på det fienden gjør. Mhm. Ja, se da. Ja, crazy glitch. Kjedelig å leke i gammel... Nei, leke i gjemsel med Snake. Plaffer ned alle som fyller med. Ja. Du jukser, Snake! Nei, ingen som sa at vi ikke kunne drepe av de andre. Det ble ikke spesifikt nevnt. Ja, det burde være ganske åpenbart, liksom, men... Mm. Som start i Metal Gear Solid 5, og bedøve fiender for å så levne dem i en bekk eller noe. Man, du er en asshole Snake Master. nå har du lyden på grønneren din. Hvis du tar ut tønner med den, så blir de distrahert og sånne ting som det. Men hei, der kommer det noen som du kan... Mørde? Ja, jeg vil ikke mørde han med Ian, men han har jo ganske høy stats. Så hvis jeg vil hoppe opp nå, får jeg slå meg da igjen. Kanskje, hvis de opp... Nei, ikke noe opp igjen, ja. Og nå er han igjen ikke så langt under heller, så må jeg jo ta han ut. Plakat? Ja. Ok.
Kan jeg make? Helt genialt at du kan drive og make fra kikkerten, synes jeg det. De to tutser som var her. De henger ut der på det. Ok. Oi! Taffy, ja? Ja. Han kommer til å somme etter hvert. Men du må flytte deg. Han kommer til å lukte deg. Da er han veldig konsentrert på det punktet. Ja, han oppdager det faktisk. Jeg trodde han ikke kom til å gjøre det. Nice. Slå deg ikke og hogtie folk i Red Dead Redemption og levne dem på togskinnene. Nå er jeg virkelig gleder meg til i Red Dead Redemption 2. Ja, hell yes. Det var en achievement i det forrige. Yes. Så, Dastardly. Subject on board. Nei, jeg husker ikonet hadde den derne tvinne seg i barten. Ja, ja, ja. Floss hadde tvinne seg i barten. Fantastisk. Da skal jeg ikke slenge på bålet. Jeg har aldri prøvd det faktisk, å slenge folk på bålet. Hvorfor har jeg ikke prøvd det? What the hell? Hva er det som feiler meg? He's coming too. Hvor er han siste fyren som bare gikk han forbi her igjen? Hva er den siste fyren? For det var jo to stykker som gikk opp veien her. Ja, de er bort, langt borti der. Nei, han ene gikk rundt her. Det var han som kom her. Så fant en C4 på den dagen, sånn at jeg så må du kokke opp invoisen fra den greia. Den er vel ikke vi sier noe med? Nei. Men den? Nei, det er nei. Nei, du har allerede tatt ut kommunikasjonen. Ja. Men plakaten og inni den bygningen, så er det sikkert noe. Ja. Jeg har faktisk ikke forhåndsstilt Red Dead Redemption 2 enda, men planen var å gjøre det, bare at jeg var støkk på jobb. I hele åpningstida. I går og på fredag, så... Jeg vet ikke om jeg har... Jeg tror jeg har en forhåndsbestilling inne. Sweet. Du må gå og bare ta ut folk mens du venter på at sånn sammen skal roe seg inn, for han... POW-en. Den grønne trikanten, han bør du venstre ned til at sandstormen har lagt seg. Ja. Det er ikke sant han lar seg akkurat inni. Ja. Han gjør det. Jeg har en kassett. Ja. 30%? Ja. Han får døde. Fair enough, crazy glitch, men... Jeg forhåndsbestiller spill fra spillutviklere som faktisk alltid har pleid å levere. Og Rockstar er lett en av de, ass. Det er ikke den, tror jeg. Det er vist en annen. De er litt sånn shiny, de som... Ah, der! What?
Det er sikkert fordi du sprengte noen greier her tidligere. Kjenner godt da. Wow. Det har jeg ikke sett før. Her var det ingenting. Nei. Oi! Yes! In the toilet. Awesome! Åh, oh, gulva. Jeg har ønsket meg den kassetten lenge. Eller siden du har fortalt, siden du fortalte om den, så har jeg lyst på. Vi har vel speakerfunksjonen på iDroid nå, har vi ikke? Ja. Oh, nice. Så 1, 2, 3, 4 stykk, Ude. Hvor tar de en etter en? Du må følge etter de. Ja. Hvis de kommer frem til der som du skal, før du gjør, så det er mission fail. Ah, ok. Ja, men da... Faen. Eller... De skal vel kanskje ut igjen og sånt også, men uansett, du bare... Konsentrer deg om oppdraget, tenker jeg. Ja, jeg må stikke inn her nå. Ja. Helst. De hadde vært på veien der for lenge siden hvis du ikke hadde blitt oppdaget. For når du ble, når alerten gikk, så bare lå han der og hørte på masse skyting og sånt. Ja. Mens de, nå som alerten er helt over, så plukte de han opp igjen og gikk inn der. Ja. Jeg vil ha equipet en riffle av dem først. Det er ikke så mye vits å ikke mørde folk her inne, sånn sett, fordi... du kan ikke følge den av dem uansett. Nei. Kan du bare... Challenge task achieved. Så er det mange headshots, så... Kanskje? Ja, det er nok det. Ja, stemmer. Challenge test, det er de der greiene som vi ikke fikk lov til å gjøre noe med, fordi vi ikke var online. Ja. Når vi går online, som er et stykke uten spillet, så kommer vi til å få mye snop. Og det blir ganske nyttig også, da. Så... Det er så godt du kan å bare snike etter de folkene der. Så ja, da må jeg ikke bli opptatt. Nei, jeg tror ikke hvis du ekstrakter han duden, så bare fortell han Miller hvor den er, og så får du bare en marker på kartet, den tingen du skal plukke opp. Ja. Skal bare prøve å drepe det der, Anna. Men hvis er de kjappe med å eksekute han, Anna? Nei, de kommer ikke til å eksekute han, eller noe sånt. Men hvis, hvis du følger etter, så får du se de i en sånn sekvens, tror jeg. Som du ikke får se ellers. Hvor de snakker om noen greier. Du kan ta ut han til høyre. De kommer ikke til å merke det. Hvis du bare tar han med et headshot.
Ja, Snake Master, det at hackere bare dumper millioner av penger til deg, det har skjedd med meg også i GTA Online. Det er alltid sprøtt når du havner i et hacket game i GTA 5, har du... Plutselig så henger det dudes på ryggen din, og så har de sånn fucked up hår, og ser helt fucked up ut, og... Ja, alt blir bare helt insane. Ganske funny, men det er også litt sånn ødeleggende, så... Ja. Du kan sikkert extracte folk her inne, tror jeg. Ja, det kan du. Så du kan fortsatt extracte han POW'en. Ja. There may be evidence as to where they've hidden the target. Got a pair of night vision goggles on you? Nope. What? Faen. Da tar de ut. Så kan jeg gå og extracte han. Firkant. Kom her. Vanligvis så pleier de å legge seg ned. Extract that prisoner. We'll find out if he knows anything. Just hang up on the Yeah. Yoink! What? Extraction failed? Ja, du hadde 90%. Ja. Det var ganske burtballe. Men heldigvis vet jeg hvor den greia er da. Men da fikk vi ikke den mission tasken. Ja, ja. Hvis du går inn der, så de var der, så du drepte de folk også. Men! Han hadde ikke en spesielt viktig skill eller noe sånt heller. Der ligger. Basically Stinger Missile. Yeah. Nå er det en mission task når du plukker opp den, at du ikke skal bruke noe ammunisjon. Men du får en mulighet til å bruke all den ammunisjonen hvis du vil, snart. Så det er opp til deg hva du har lyst til å gjøre, selvfølgelig. Åh, man. Du får masse ekstra poeng hvis du vil. Ikke bruke ammunisjon. Ja, da... Du kan ikke gjerne bare ta av en liten for. Såpass, ja. Ja. Men nå er det bare... Nå skal du bare ut herfra. Ja, det ballet han døver da. Det var kjipe greier. Shit. Du kan forresten også equippe granater. Det kan være greit å ha. Bare ha de sånn, ja, sånn at hvis du trykker høyre på D-paden, så har du granater. Klart. Det er mest som hvis du ikke har lyst til å bruke stingeren da. Eller honeybeen. Det er en radio. Hvis du går inn da.
tror det er en kassettspiller der inne som lager den lyden, men ja, what else. Jeg tror ikke det er en kassett du kan plukke opp. Da har vi fortsatt lenger fremme. Ja, da ble du kjærlig her. Ja. Hei, der er meg... Shady. Yeah. Gotta get them blood diamonds. Se der! Det er radio-chatteren fra PT. Stemmer det. Hei! Ja, jeg også er veldig spent på å se hvordan Red Dead Redemption 2 Online blir. Jeg likte vel jo ikke GTA 5 Online, men jeg spilte ikke sånn kjempe mye. Nei. Jeg har kanskje brukt sånn 30-40 timer på det eller noe sånt. Mm. Det er jo en del det da, men... Same. Men jeg kjøper Red Dead Redemption 2 for singleplayeren, men ikke noe annet. Ja, easily. Multiplayeren er en bonus. Mm. Vi vinner alltid i bokmarkedet. Noen setbacks kanskje, eller noen, ikke, noen ting som ikke helt gikk sånn som vi ville, tror, men sånn er det bare. Å, hei. Shadow of the Colossus. Glemmer hele tiden at man har denne splinteren i pannen. Ja. Hårene. Nice stekmester. Ugh. 300 timer på 360, 300 timer på Xbox One, og 1500 på PC. Lord. Holy shit. Dude, what the fuck? Det er et jævlig bra spill. Jeg skjønner dette her. Det er det. What? Man. Men ja, det er ganske vilt. You look well rested. Hey. How you've changed. You became a demon for such little weapons as that. Well, I'm sure you'll see the bigger picture eventually. Hey, now I've got Zoro mask on. Yeah. Hva som ikke skal gjenkjenne han, er det det? Han skjuler identiteten sin. Det var bra, han hadde masker på det. Jeg hadde aldri gjenkjent han. Det er litt sånn som når Clark Kent tar på seg tæras i brillene. Ja. Ja. What? What the hell was that thing? It was huge. That's what she said. Yep. What? Well, Metal Gear? Metal Gear. Fact is, Metal Gear Sahelanthropus. Oh, nice. Zombies. Yep. Bare shoot kill da. Det blir det du går og fokuserer på. Ja. Det er mission task å ta dem ut. Men du kan også ikke ta dem ut, det må jeg stikke av. Mm. Men...
ikke så veldig vanskelig å ta det ut med noen velplasserte granater og maskingeværet ditt. Det er mistunit. De skulls. Hva gjør han til denne soldaten? Du bare ser om du finner dekning. Først hiv granater. Du samler seg litt der. Ja, de har noen dicks. De blir å teleportere seg om de trenger sånn. Det er ganske mye, ja. Åh, det var vanskelig å klatre opp her, ja. Sånn, takk, lord. Hvis du tapper til høyre på D-paden nå, så skifter du mellom de forskjellige itemene som du har i denne menyen. Men hvis du tapper til høyre på D-paden mens du har riffler fremme, så switcher du rett til granatene. Nice! Jeg tar til deg med deg. Jeg tar til. Så den er denne ting her. Ah, nice. Da var det bare to igjen. Bokmerket er deg ganske balle. Jeg skjønner du ville merke til det, Stian. Når missionen startet, så fortalte de at de Skulls skulle være med i oppdraget. Det er det? Ja, hun dukket opp sånn, med Skulls unit. Åh, det sto i Starring? Ja. Lord. Dette spillet gjør det hele tiden, så... Nå kan du extracte de folk og se stemmer. Ta og spreng den C4-en og call inn helikopteret først. Helikopteret tar litt tid. Det var sånn, og... X. Og så kan du kåle inn en helikopter. Du destroyed their anti-air radar? It wasn't one of the targets, but that's put a hole in their air surveillance. The chopper will be able to get in close now. You can designate a landing zone near the outpost. Loot! Det er en plakat på den veggen der.
Ja, stemmer, bokmarker. Special Appearance Skull Unit. Det kommer til å stå i hvert oppdrag som Skull Unit er med på. Altså. Ja, det. Det skulle stått i... Første ting, eller det skulle stått nå. Eller akkurat når de kommer. Ja. Ja, så mye bedre. Den let's playen jeg ser på av dette spillet som pågår nå, da tar han også sladde de tingene, faktisk. Spoilerene. Ja. Det er en bra måte å gjøre det på. Det er ikke noe vi kan gjøre på Twitch da, dessverre. Nei. Kanskje jeg faktisk gjør det på Twitch, men da må jeg sitte her og faktisk gjøre det. Må du vede med hjertelig til det kommer? Ja, jeg må gjøre research og planlegge det, og sette opp makroer, eller sette opp scener i OBS. Mm. Sånn, var det ikke en til? Hva tror jeg en til som var stemmer en plass? Cool. Han var det. Ja. Så synes jeg så, når jeg var her oppe, at det lå noe... Diamanter en plass. Hvor du har tatt det? Var det bare my imagination? Ja, for du tok noen diamanter fra det tidligere. Ok. Men det er noe, det skal være noen diamanter i det området her i hvert fall. Det kan vi se. Sånn med bordene her og sånt. Ja, for det var det jeg trodde det. Jeg synes jeg så. Alright, get in! Time to go! Nei. Nei, fuck it. Vi må gå før helikopter og stikke her. Hvor er du, helikopter? Den er inn. Ja. Getting out of the You killed their families? That wasn't part of the mission. But it will ensure the supply of enemy soldiers grinds to a halt. Shit. Dark. Ok. Du klarte 3 av 6 mission tasks. Ja. Så det som manglet da, var extracte han fyren, som vi feilet når vi hadde 90% på. Mm. Satan. Klarte helikopteret. Mission complete, boss. Hva er den siste da? Arctopus. Sorry, ja, der kommer credits etter. Ja. Det hadde egentlig holdt lenge hvis det stod i slutten av oppdraget. Mm. So this unit in the mist, their speed, the way they jump, it's not human. Der. And those deformities. Ja. Oh, they attacked the Soviets too. And that Grim Reaper look-alike in charge of them. Kaput! Thing that carried him off. Det er veldig farlig. What the hell are they? Cypher. Well, what do they want? What's their objective? Why Afghanistan? There's one more thing troubling me. What happened to the Hamid? Exactly. Whole squads of hardened Mujahideen killed without a fight, and no trace of BC weaponry. What does it all mean? That's what we're here to find out. Yeah, right. If we really need to know, the truth will reveal itself. Even if it's ugly. Right. Yeah. Det var 1.5 timer med oppdraget. Ja. Emblem part. Octopus. Du kan lage ditt eget emblem. Det er jo... Hey, I'm creating a new intel team to support you in our areas of operation. Members of this team will head out into the field and conduct reconnaissance. Knowing the strength of an enemy force beforehand will help you carry out missions more smoothly. We may also learn something about the skull-faced man. So, boss,
That brings me to assigning staff to the intel team. There might be guys already assigned to other teams who are more suited to the intel team. Go ahead and reassign them as you see fit. Okay. Yeah. Da sa du hva jeg mener med at skill ikke nødvendigvis en bra ting. Troublemaker, ja. Ja. Jeg snakker portugisisk også, vet du. Doom Octopus. Oh man! Han så ut som en Ulm-fyr også. Ulm-fyr. Yeah. Razor Crab. Death Iguana. Yeah. Man, bra folk. Yep. Vile Bat. Stalking Bat. Rumble Roach. Death Bison. Man, konge. Så du fikk ganske mange volunteers, ja. No. Det er jo nice. Jeg tror ikke du har så mye å si om du faktisk dreper folk eller kidnapper folk. Sånn sett. Mm. For jeg tror det jevner seg ut. Men... Ja, for de begynner å rekruttere folk selv. Ja, altså, du, når du har gjort et oppdrag, eller vært ute og gjort noe, så får du alltid volunteers når du kommer tilbake til Mother Base. Ja, og så får du, samtidig så du får den oversikten over hva du, hvem du har kidnappet. Boss, we've had some new job offers come in. I've selected the ones I'd like you to handle, and added them to the list. Take a look on your iDroid. Det er en halvtime til du må slutte. Ja. Jeg har ikke noe for tid til å gjøre det tredje, takk til. Men jeg kan sikkert gjøre noe side-ups eller noe. Ja. Kontroller han litt. Kjør på. Skal vi se. Construct more platforms. Base facilities. Ja, vi kan constructe mer platforms. Foreløpig gjør vi bare sånn. Den er ganske nice, fordi... Den gjør sånn at vi får plass til flere folk i alle de forskjellige avdelingene, men bare litt. Mens her ville du fått plass til flere folk i... Support? Ja, ja, ok. Vi har nettopp fått en ny avdeling, så da må vi sortere folk litt om på nytt. All staff. Da bare blir de satt til det som de er best til. Ja, konge. Death Iguana er mitt spirit animal. Daily bonus. Er vi online da? Ja, jeg tror det. Fuck det da. Jeg vil at han skal bare automatisk ikke være online. Mm. De menyene blir så mye bedre, og... Det er litt mer snappy. Ja. Så gjelder det bare bedre balansert for deg. Ja. Se hva det siste mission task var på forrige oppdraget. Ja. What? Extracted two snipers at the mountain relay base. Fikk vi ikke den? Vi gjorde jo det. Ja. What? Weird. Ja, ja. Ja, hva? Mens vi holder på med development skal vi ha over noen cassette-tapes. Ja. Yeah. Vi har hørt alle disse. Ja, kom igjen. Osla. I hear they started calling you Shalashaska in Afghanistan. What's that about? You know the term Shirashka? It's slang for a suspicious, hastily thrown together organization. The word became associated with a type of forced labor facility in the Soviet Gulag system. OKB scientists and engineers who'd been convicted of crimes were sent to a Shirashka for forced R&D. The Shirashkas were supervised by Lavrenti Beria of the NKVD, the secret police, under the official name 4th Special Department. Forced research? That's not very different from what we do here. Diamond Dogs is different. Everyone here believes in you. Regardless of where they came from or why they're here, they revere you. And they're fighting because it was their choice. And if it wasn't, they'd leave. Who knows? That's our reality here, whether it's real or not. If there's another truth, I don't want to know it. All that matters is, that's the concept that's taken shape in their heads. The traces of a group ideology, our superstructure, to put it in Marxist terms. Alright. Go on. Right. So anyway, at some point the enemy started calling me Shirashka. This was after the war in Afghanistan broke out. While I was keeping an eye on you in that hospital, I was also heading up interrogations here.
The men I broke gave up their comrades and families, everything they wanted to protect the most. No real cause for it. I just let myself get caught up in the old Russian pride. Scattered after the attack 9 years ago, I still walk the battlefield. Oh shit. Interrogation advisor to the forced labor camps. The more men I interrogated, the more people saw me as just that. The interrogator. It helped cover my real objective of keeping you safe. You went that far for me. Far enough to keep you alive. I ended up being pretty well known among the Afghan kassetten guerrillas. For my goal. Men ja, da har vi masse oppdrag til neste gang. Fett. Kom igjen. Shashka. It's a sword. A type of saber from the Caucasus. Russian dragoons and Cossacks carried them into battle. Now the Russian Empire had a general by the name of Fyodor Artorovich Keller. Denne her har en ganske vanskelig sånn mission task hvor du må overhøre en samtale, og for å gjøre det så må du bare ikke forstyrre AI-en i det hele tatt. Shit. Ja, det er ganske... For en gang det bare er litt som skjer, så blir den AI-en helt ødelagt, og så har de aldri den samtalen. But you see how rumors and ideas about people can get out of hand fast. Once you create a character and put it out there in public mind, it warps and twists with every baseless rumor. And before you know it, all transportation specialists. They trenger meg for å lage en Fulton Extract som kan extracte biler og containere og sånne ting som det. Så den skikkelig nice. Awesome. Om vi ikke godtar Terms of Use når du starter spillet, da går det automatisk i offline-mode. Ah. Fett. Good to know. Ja, for sent nå. Ja, får vi gjøre det neste gang vi starter spillet? Nei, det er for sent. Den kommer bare opp, vi godtar det bare en gang. Det er jo noe vi aksepter hver gang vi starter spillet. Er du sikker? Ja. Ok, da får vi huske det neste gang. Men jeg trodde det som kom opp før spillet startet bare sånn hei, dette er de oppdateringene jeg lagt til det siste spillet. Ja, for det var et eller annet, det er noe sånn Terms of Use eller et eller annet. Ja, ok. Så accept eller decline. Alright, da gjør vi det neste gang. Ja. Intel-teamet gjør deg en sånn som dette her. Den forteller jo basically hvor det er folk. Yeah. Men ikke hvor mange det er eller noe. Og etter hvert som Intel-teamet blir bedre, så får du mer nøyaktig informasjon. Kom igjen. Approaching threat? Ja, det er Intel-teamet som gjør det, og det er de så denne sirkelen her. Kom igjen. Yep. Det kommer opp hver gang jeg har bokmerket. Okay. Yeah. Snakemaster, basically, menyene blir mye mer snappy og sånt så der, for når det er online så må man laste inn mye online-ting for hver meny ting. I tillegg så online-delen gjør bare sånn at det blir mye mer menyblading for oss. Ja. Og, ja. Så det. Det er, ja. Har han gått sånn som det i 9 år? Ja, han har bare chillet han her i 9 år, og ja. Han så litt galen ut. Han så ikke helt ved sine fulle navn. Awesome! Yep. I guess.
Smooth. Yep. He's coming too. Roger that. Komodo Dragon. Da saver det vel nettopp. Ja. Så da gjør vi sånn. Sweet. Det var kjapp og greie. Jep. Det er flere oppdrag hvor du skal extract med det base-holdet. We can now deliver support strikes to our areas of operation. Use your iDroid to designate a location for a strike. Yeah, just make sure you're not in the kill zone. I hate to tell the men they blew up the boss. After you've called in a strike, move away from the target location immediately. Also, like supply drops, strikes cost GMP. So watch you don't push the red. Remember what our real objective is. Remember what our real objective is. And that's for me to say now. Yeah. Vi har fortsatt 25 minutter til, så vi kan kanskje kjøre på med flere Riot SMG. Ja. Sweet. Litt brap action. Yeah. Skal vi fjøre på noen kassett mens vi holder på? Yeah. For det er litt viktig å få de med seg også, sånn sett. Det er sånn storyen blir fortalt i dette spillet. Ja. Det er litt sånn. Det er litt weird. Ja. Altså, greit nok, det er jo et all-right alternativ til Codex-samtalene, men allikevel ikke, fordi det er bare monologer nesten, det er ikke så veldig mye samtaler. Nei. Og, men det som er greit med det, er jo at du kan spille mens du hører på det. Ja. Jeg kunne ikke sikkert bare hatt en sånn radiosamtale med Cass eller noe, for han forteller det til han. Ja. Ja, bokmerket er «He's coming too!» ja, du, mens Kaz bare nettopp ba han om å extract han, liksom. Ja. So Salt 2 still hasn't gone into effect. That treaty was drawn up to limit not just the size of the US and Soviet Union's nuclear arsenals, but also their delivery systems. Whole deal. As when we thought all those years of negotiations had paid off, somebody decides to invade Afghanistan. The timing couldn't have been worse. The president was in the middle of the SALT II talks back then. Maybe while you were busy trying to stop Peace Walker? I heard. President Ford was meeting with the general secretary in Vladivostok. In his absence, the political brass in America detected what they didn't realize was false nuclear launch data from Peace Walker. And were on the verge of ordering a retaliatory nuclear strike. Coleman's big idea? Humans are incapable of destroying themselves. Turns out he never knew what humans are capable of. If that AI, I mean, the boss, hadn't found a way to stop the fake data transmission, they probably would have gone ahead with the launch. Deterrence was revealed as the pipe dream it was. All thanks to you. And her. The US-Soviet talks looked set to fall through. What happened in Nicaragua no doubt helped trigger a change of heart. But in the end, the times define the politics. When you've grabbed their tail, they turn and bite your hand. I first met you 20 years ago now. The place was Seleniuyarsk in the Soviet Union. We were enemies. I was with the GRU. You were still fighting for America. 1964. Operation Snake Eater. Its objective? The assassination of the legendary soldier known as the Boss. When you returned home successful, they awarded you the title Big Boss. Your CO Zero sought to carry on the boss's will by covertly establishing his own organization. You knew the original members from Operation Snake. The security forces must know something about the targets. After you grab or hold up an enemy, try interrogating them. Talk to Miller. Anderson, a.k.a. Sigan, Dr. Clark, who went by paramedic during the operation, and the fourth, you. From China, there was Eva, and me, Ocelot. From the Soviet Union. Six in total. To us, government notions of friend and foe were meaningless. As were East and West, we joined forces by our will alone. Our objective was to fulfill the boss's dying wish. To make the world one. And to do it, Zero used the Philosopher's Legacy, the secret war fund you obtained during Operation Snake Eater. This organization would go on to become Cypher. I, on the other hand, was left with the problem. You
recovered half of the legacy. I had to locate the other half myself. When I found the funds, I passed them on to Zero, just as you wanted. I still trusted him. Subject on board. Leave the rest to us. The boss will. Until he started that one project. Les enfants terribles. Zero called her. You parted ways. As did Eva, leaving only Anderson and Clark still with him. I maintain limited contact. Although, truth be told, we were just keeping tabs on one another. The reason was always you. Ah, there are blueprint needs after you returned to the army and created... You're gonna extract him. America. For a time, even I'd lost track of you. I'd imagine Zero did, too. You always were the best when it came to hide and seek. Zero created Cypher, an information network to tap into every corner of the globe. Woven together, Cypher's arteries make the world just one big organism. And that's not all. It also monitors the thorn in Zero's side. Accuracy in there, ganska dålig när du beveger på den. Tracking your coordinates wherever you might go. The further you strayed from your roots, the larger Zero became. It's as if he was trying to close the gap between you. But before long, he disappeared from public life. Only a few people had direct contact with him. For a time, I was one of them. Then a year after you fell into your coma. Subject on board. Leave the rest to us. Nice. Since then, nothing. No photos, no recordings, not even a reliable rumor as to his whereabouts. You gotta extract him. Of, Zero was gone. Freed of his control, his creation. Yeah. Power continued to grow. Cypher is a great beast, and Zero was its spine. But even without it, it's endured. Evolved. What the hell? But now its body is rotting, riddled with parasites. Det kommer upp som outpost captured några år sedan. 9 years ago in the Caribbean, and then at the hospital. Cypher's Black Ops unit, XOF. They learned where you were. Folk kan, and came to wipe the slate clean. Men nu är det massor av loot här som har fått mark. Ja, shit. He's coming too. Rough diamonds. Hell yeah. Hånd på susen. Hell yeah. Yeah. Christmas Eve, 1979. The Soviet Union rolled into Afghanistan. Muslims have revolted against the Soviet-friendly regime established the year before. The DRA forces could no longer contain it themselves, so the Soviets went in to intervene. The Afghan government was powerless and fraught with infighting. They lost the hearts and minds of the people, and that alarmed the Soviet leadership. With the Islamic Revolution happening in Iran, the Soviets felt they had to act fast or risk the spread of Islamic revivalism. A superpower sending a motorized rifle division against men on horseback with antique rifles. Everyone thought it'd be over in an instant, only it wasn't. Some Muslims made their fight a jihad, a holy war, and began a guerrilla campaign on all fronts. A war of attrition. These fighters call themselves Mujahideen. They're being supported by the West through Pakistan. That's why Miller was involved. He was training them near the Zero Line, sponsored by the CIA. The war has become a nightmare for the Soviet troops stationed here. They thought they'd be headed home in 6 months at the most. Then a year passed. 2 years. Now here we are 4 years on with no exit in sight. Afghanistan has become the Soviet Union's Vietnam. The Soviet troops on the ground want to go home, but at least they have homes to go back to. The Afghans have lost theirs. The Soviets destroy the Kishlaks, villages, wherever they can. They burn down... Ja, lag en hela hög med diamanter omkring på 80-talet bokmärken. It's created a mass of refugees who fled to Pakistan. Därför det är så dyrt nu att Snake har tagit alla. Man har monopol på det. Jag satt av prisen. This has had a big price.
There's bitter resentment among the Afghans, and they're taking out their anger on the soldiers on the front line. Among the Mujahideen are the Pashtun people. They're fiercely devoted to their code of Badal, or revenge. Soviets they've captured have had their hands, feet, and noses cut off before being left to die at the side of the road, just to show their comrades what they're capable of. Friendlies who come across them can do nothing but put them out of their misery. Then they burn down another village in retaliation, and the cycle of vengeance goes on. Magisk hest. Is Big Boss killing the diamond industry? I didn't mean to, it just sort of happened. Ah, but Todan. Five-finger discount for all the diamantes in Afghanistan. People stand up to any outsiders who set foot on their land. With the honor of their people at stake, they have everything to fight for. No matter how hard the Soviets hit them, they continue to appear out of nowhere, striking back, then vanishing again. But there's one thing even the Mujahideen fear. Every last one of them. The Soviet gunships. They're highly maneuverable and equipped with massive firepower. Plus, the underside of the fuselage is heavily armored. The Mujahideen can barely scratch them with their small arms. Anyone who hangs around gets mowed down by the gunship's heavy machine guns. This new honeybee weapon that was given to the Hamid fighters, it's no doubt something to help them strike back against the gunships, which makes it a weapon that could change the course of the war. Those guerrilla fighters known as Mujahideen don't actually belong to a single organization. Afghanistan is a multi-ethnic country. You've got the Pashtuns, the Tajiks, Uzbeks, Hazaras, and each of them is split into their own tribes, large and small. Each ethnicity has several rebel organizations that their various tribes gather under. They're united under the banner of jihad. That doesn't mean they work like a single standing army. Just look at the area around Smossi Fort. A lot of Tajiks used to live there. They fled after the Soviets started their scorched earth campaign. With the area uninhabited, the Hamid fighters, who are Pashtun, decided to move in. The Hamids are based out of the city of Peshawar. We passed through it on the western edge of Pakistan. The Pashtun people have long lived in Afghanistan and western Pakistan. They used to travel back and forth frequently. Then Britain went and established the border that still stands today. The Hamid fighters get generous support from the Pakistani government. The government wants to use them to secure influence over Afghanistan. Their liaison with the Hamids is Inter Services Intelligence, and behind the ISI, you have the CIA. That's probably how the honeybee ended up in the hands of the Hamid men. Cool. Yeah. Go! Go! Sweet. I had the R&D team analyze the honeybee. How? The CIA wanted it with everything intact. They took it apart to look at it. Then they put it together. Everything intact. That's the R&D team. Yep. Turns out the honeybee's homing capabilities are a cut above previous manpads. It can detect a broad range of infrared wavelengths and even ultraviolet for supplementary guidance. Hence the name, huh? Right. Honeybees rely on UV light to fly. With this device, flares don't do the target any good. That's why the Soviets are losing so many gunships, and why the CIA was so desperate to get it back. It wasn't just about preventing the Soviets from devising countermeasures. What if the likes of Iran got their hands on it? American aircraft would be put at risk too. We can use this tech to develop our own portable missile. That'll give us a huge advantage. It'll take a little time before the analysis results can be applied to actual implementation. But we'll keep moving with the research. Sweet. Yeah. Det er noe som går rundt på alle vareleveranser, men så stjeler de pakksedlene.
skulle være en god idé å bare ha de hengende der, så vi lett kunne bare slappe dem på øsken, men... De forsvinner bare, eller... Vi har ikke hatt så grelle mange... leveranser i siste. Oi, musikk! Hører du... Den er der inne. Ja, vi skal plukke opp den. Det er veldig viktig. Ja. Priority one! Yes! Helt rett på oppmerket, her lærer man både historie og naturvitenskap. Yep. Skal jeg fyre på en til kassetter nå? Ja, kan du det? Ja. At Mother Base, hey! Kaz, what about the unit that attacked us in the mist? You knew something about them. That wasn't my first run-in with them. It happened right before I was captured by the Soviets. We were on the zero line that day. The Afghan side. Og kaptan av fyrene de to med kanonen. On our way back from training Mujahideen at a mountain camp in Kunar province. There's a lot of that work in Afghanistan. Most PFs shy away from it because it draws too much attention. But for us, that was the whole point. The job itself went great. We just had to make it back to a tribal area in Pakistan. But all of a sudden, visibility got real bad. It was no sandstorm. Our point man gave this strange report. He said he could see skulls in the mist. Skulls. The next moment he went silent. We scrambled into formation, right before his arms and legs came raining down on us. It was always supposed to be a dangerous mission, so I... We were calling out to each other. But one by one, the voices just went dead. Whatever happened to me, I lost consciousness before I knew it. When I came to, I was in a Soviet camp, tied to an interrogation chair. Could they be some new Spetsnaz unit? No. The ones that interrogated me were just the average rank and file. They go ish. Nah. Det hele dårlig. Oh! If they did, Ocelot would have heard of it. I doubt the West does either. Jesus. He's sleeping a lot easier. Why'd they come after you? Wish I knew. I'm the only one who survived. Though I don't think they planned it that way. They wouldn't have just handed me over to the 40th Army. Whatever the case, we need to watch our step until we know who they really are. And boss, if you ever do run into them again, shit. Take them on. You just get the hell out of there. When I first started dealing with Zero, with Cypher, it was a somewhat parasitic relationship, though a mutually beneficial one. Cypher had no army of their own, so they wanted us. They wanted our strength. They approached me as a potential business partner, but they had other motives. Cypher coaxed us into Central America, into that US-Soviet proxy war. Oh, what? Once we were big enough, they'd force us to join them. What a sniper. That's where they had Paz, still Zeke. Right. And if we refused, she would use Zeke to fire a nuke from our base. The world would consider us a liability. And countries would unite to destroy us. We stopped the launch. And yet they still took us down. Through that fake inspection they orchestrated to cover up their sabotage. That power Cypher wanted. We don't have it anymore. So why are they still after you? You destroyed their anti-air radar? It wasn't one of the targets, and that's put a hole in their air surveillance. The chopper will be able to get in close now. You can designate a landing zone near the outpost. Jesus. Oh, they come massive. Oh, Lord. What they want, or even who they really are. No, how air support today, I think. Ja, han kan jo, but their project fell through. Fantastic. The Seychelles government was happy to hand the place over to us. It's not a comment. It was just scrap on stilts. Oh. So with a few dummy construction... Snake, talk to me! Snake! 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 Men vi begynner rett her, så det ikke noe. Ja. Yeah. Jeg vil huske hvor langt man har svelt de kassettene. Nei. Nei. Kaz, hva om den unit som attackte oss? Sorry, hørte vi ferdig denne kassetten? Nei. Det var ikke min første run-in med dem. Eller kanskje. Det skjedde rett før jeg ble kapturert av Sovjetene. Spennende uansett. Vi var på zero-linjen den dagen. Den afghanske siden.
on our way back from training the Mujahideen at a mountain camp in Kunar province. God damn it. Most PFs shut away from Afghanistan to touch attention. But for us, that was the whole point. Yeah. The job itself went great. We just had to make it back to a tribal area in Pakistan. But all of a sudden, visibility got real bad. It was no sandstorm. Our point man gave the strange report. He said he could see skulls in the mist. Skulls. The next moment he went silent. We scrambled into formation, right before his arms and legs came raining down on us. It was always supposed to be a dangerous mission, so I had Diamond Dog's very best with me. We were calling out to each other. But one by one, the voices just went dead. Whatever happened to me, I lost consciousness before I knew it. When I came to, I was in a Soviet camp, tied to an interrogation chair. Could they be some new Spetsnaz unit? No. The ones that interrogated me were the average rank and file. Whatever group attacked us, the way they moved was just insane. And that mist, appearing out of nowhere. The Soviets don't have tech like that. If they did, Ocelot would have heard about it. I doubt the West does either. Otherwise, the folks at Langley would be sleeping a lot easier. Why'd they come after you? Wish I knew. I'm the only one who survived. Though I don't think they planned it that way. If I was their target, they wouldn't have just handed me over to the 40th Army. Whatever the case, we need to watch our step until we know who they really are. And boss, if you ever do run into them again, I'll try to take them on. You just get the hell out of there. Kanskje få en kommunikasjon der, ass. When I first started dealing with Zero, nei. Den parasitic relationship. Though, a mutually beneficial one. Sniper had no army of their own. So they wanted us. They wanted our strength. They approached me as a potential business partner. But they had us alone. Sniper coaxed us into Central America, into that US-Soviet proxy war, to fuel Mother Base's growth. Once we were big enough, they'd force us to join them. That was the plan. That's why they had Paz, still Zeke. Right. And if we refused, she would use Zeke to fire a nuke from Mother Base. The world would consider us a liability, and countries would unite to destroy us. We stopped the launch. And yet they still took us down, through that fake inspection they orchestrated to cover up their sabotage. That power Cypher wanted. We don't have it anymore. So why are they still after you? Is it just the fear of leaving you alive? I don't know. Was Zero really... All I know is the man I knew wouldn't want this. What do you mean? We have to consider extract him. Nice. We know virtually nothing about Cypher anymore. How big they are. They want, or even who they really are. The new Mother Base started out as a test drilling rig operated by a mineral resources supplier, but their project fell through. Subject on board. Leave the rest to us. It's just scrap. Nice. So with a few dummy construction companies set up as fronts, we started renovating. So ingenting. Ah, yeah. Let's get out of here. It looked like the project was back on rails. Cause, you what? I see what you're doing. Yeah. Recreating the Mother Base we had 9 years ago. Only this time. That's right. The Mother Base Cypher thought they destroyed will return from the grave to kill them. We'll prove Lord. We're the victors. And if we lose again? They can't fool us the same way twice. Now our enemies are in plain sight. And when our organization gets too big, we split it across companies. Any company that draws attention gets liquidated, and its capital is back-channeled into a new company. Most PFs are small-time operations anyway. I'm sorry, boss, but the extraction failed. The support unit just isn't skilled enough. Yeah, there are 30% chances for them, yeah. Fair enough. Extractions in bad weather. You need to improve the support unit. Bad weather? De holder på med der borte. Civilian intelligence agency. Cause that's... Det var vel han fyren som var under bad weather, egentlig. That gave me the idea. We dispatch moles into conflict zones around the world, and each sets up an intel network on site. Then they stay in place as stable points of contact when other nations intervene in the conflicts. Hewick's strength is that it has a cutout at each level. You get your job from one guy, then you head up to another. No one has direct access to the perfect black box. Hewick members also work their way into the Palace intelligence agencies to
make sure Diamond Dogs gets work. We have those countries by the ball. Kanskje litt risky akkurat nå, ja. In the intelligence community? Sure. That's how we've grown this far. Oh, fuck. Nei! Okay. God damn it. Snake, return to act. Snake! Snake! Oh. Hva var det? Vi trykte checkpoint, men ja, vi tar bare return to ACK etterpå. Ja. Som tar kvelden. Yeah. Noen andre som skal se SummerSlam live i natt? Nei, vi skal faktisk samles hos Jostein i morgen kveld og se det der. Det. Må litt på jobb på dagtid i morgen, så da ble det ikke så mye live. Så faktisk så tror jeg kassettene nå er resatt også der, ja. Ja. Mm. Ja, ja. Oh well. Og så fikk vi ikke den sangen. Men det får vi få senere. Får ta det neste gang. Jep. Ja. Ja. Da gjør vi sånn. Vi gjør det. Så det var Metal Gear Stian for denne gang. Yeah. Det var ikke tid til meg, dessverre. Nei, det var jo et par timer det. Ja, det var jo det. Bare kjekt det. Mm. Sorry for at jeg fucker opp på sluttet to ganger. Da blir det litt mer bonus i neste episode. Ja. Det blir gøy det. Jeg er litt vant med å ha mer armor og sånt, fordi ja, jeg har bedre gear på min egen save. Så kan det gå. Ja. Men, ja, han kan slutte jo aldri å snakke. Nei, det er så mye kassetter og sånt i dette spillet. Men. At, ja, det er... Det er litt for mye, faktisk. Men du trenger kun, sånn story progression-messig, så trenger du kun å ha på de kassettene som er gull, da. Markert med gull. Og de fleste av de er jo kvite. Ja. Men alle kassettene er nesten verdt å få med seg også, ja, da, sånn sett. For det er der du får storyen, så det er. Mye gøy. Mm. Er det. Veldig mye. Yeah. Awesome. Men da må vi nesten si takk for i dag. Ja, takk for i dag. Og konge til alle som hang med live. Mm. Så ses vi neste gang med enda mer Metal Gear Stian. Yeah. Hei då. Hei då.